Mikael Torseth Jonsen, 3-1 seier. Gratulerer med seier av Hansvang. Jo, takk. Hvordan føles det? Nei, godt å komme videre. Det var litt, ja, lugget litt, gjør det. Men vi kom videre, så det er bra. Er det en lettelse man sitter med, mer enn en glede? Det er lettelse, kan jeg si. Vi bør vinne, og vi vinner, og det, ja, vi bare går videre, så det er det viktigste. Men hvordan inntrykk sitter du igjen med kamp, ifra kampen? Var det en hard kamp? Ja, det var en tøff kamp, da. Det var skikkelig tøft. De ga ikke bort gratis, så det var veldig tøft, da. Sist fikk du debuten mot Molde. I dag fikk du nesten hele kampen her i dag. Hvordan synes du gikk for din egen del? Nei, i dag var jeg var ikke på nett i dag. Det var dårlig. Hvorfor var du ikke på nett? Nei, jeg vet ikke. Det stemte ikke i dag, gjorde det bare ikke. Så, ja. Men når du kom inn for høyrevingen, David, når han måtte gå ut, så kom du inn som høyreving. Det er ikke der du skal være? Nei, det er ikke der jeg skal være, men jeg bør klare å spille der bare, så det er ikke noen innskyldning da. Men når du kom den på midtbanen ute i andre gangen, så var det kanskje litt bedre? Jeg føler at når jeg kommer på midtbanen på indreløperen, så spiller jeg en helt annen, da viser jeg meg frem på en helt annen måte, og det jeg får ta med meg det videre, så får jeg bare glemme den første gangen og den høyre kant rollen min. Men hvorfor ble du satt der egentlig? Nei, Akintola må jo ut med skade ganske tidlig, så da ble jeg bare suttet inn på benken til ving, og da det var ikke planlagt, så det var bare noe å steppe inn. Men de siste dagene for din del, to kamper for A-laget Rosenborg, hvordan er det? Nei, det er veldig gøy. Det er noe jeg er kjempeglad over, og det har vært bare jævlig gøy. Hvordan ser du på fremtiden for din egen del? Nei, det er bare å stå på videre og utvikle meg, så får jeg håp på flere sånne innopp som mot Molde, og så tar jeg det etter. Til slutt, sånne cupkamper på bortebane ute i distriktet i Trøndelag, hvordan er det for en ungkar som deg? Nei, det er artig å få bli med, ja. Så det er bare veldig gøy. Det er noe jeg har satt stor pris på for å være med. Og nå har du en cupkamp, så hvis Rosenborg vinner cupen, så blir du norgesmester. Ja, det er jo også, det er også et pluss, men ja, handler om å vinne cupen først. Så det. Tusen takk og lykke til videre. Takk.